Hi, hallo, Herr Rockermeng. Ja, det er meg, Midnight. Jeg vil fortelle dere en historie i dag. Ja, det blir kjempelang da. Bare hold ut. Ja. Hei, snakker dere om oss? Hva går det på med der borte? Ja. Klø meg litt, da. Klø meg mer. Jeg har aldri klø meg skikkelig, sånn som jeg vil ha det. Kom deg vekk, da. Jeg vil ikke se deg her inne. Kom deg vekk. Ja, nå er det jo sånn da, at historien jeg har lyst til å fortelle dere, det handler litt om mat. Fordi, ja, som dere ser, så liker meg og far. Vi er kjempeglad i mat. Ja, liker opp med grillgatter og sånn av og til, men kraftfôr er liksom det som vi spiser mest av da. Og så har vi fått noe sånt at matfaren sier at han ikke har penger til mat neste måned. Og det synes vi er litt dumt da. For meg og far, vi må jo ha mat. Morten, jeg vet at jeg kanskje har vært vare på oss til å ha fått mye god mat og sånn. Men han har ikke vært penger igjen, sier han i hvert fall. Så vi har ikke hatt det vondt nå da. Så jeg tror det går fint, uansett. Åh, se hvor stor og fin far Erling er. Åh, jeg lurer på om han skal få lov til å ligge med et yrke eller noe gang. Han der tullingen der, skal han ha penger? Kan han ikke fikse mat og jobbe for andre folk da? Ja, men far, vi er jo egentlig ganske greie med deg også da. Han ser jo at du har vondt i kroppen, så han prøver å massere deg. Og sier han jo også god mat. Og han har lekt meg i skogen også. Men det er jo litt, du er jo litt frekke med han da, av og til. Får jo bite eller sånn. Han er dysten der. Husker du når han tok karamell på ting i sausen? Og blandet i maten vår, ass. Åh, det var godt. Han er litt grei, altså. Nei! Den der tullingen der. Altså far, har du tenkt på det at han lar deg ta hjørnet bare rett opp i kjøkkenvinduet sitt? Han som tar noe mat når han ser på deg bada. Det er kanskje ikke det kjekkeste det heller, da far. Jeg driter i det, men jeg skal ha hjørnet mitt når jeg vil ha det, sånn er det bare. Flott. Men, du er litt aggressiv, far. Jeg prøvde bare å komme inn og gi oss mat og vann, for alt var frosset, husker du det, far? Du fant jo ikke vann i bakken engang. Det var kjempekald. Og så vil ikke du slippe han inn. Det er ikke lett, og jeg forstår at dere, du er sint på mennesker, og ja, se på det da! De helger vann i trynet på meg, inni mitt eget hus! Gud for en idiot! Men jeg sier det, mennesker er ubrukelige, og spesielt han der, ante der! Ja, altså, ingen av oss er perfekte, far. Men han prøver jo. Han har gitt oss mye god mat, og sånn da. Og akkurat det med NAV, at de avslår søkene hans, det var jo ikke hans feil heller da. Åh, jeg er glad jeg ikke er han. Men, far, kan du prøve å slutte å bite han? Slutt!
Hvis faen slutter jeg å være vann i trynet på meg? Ja vel da. Får vi bare spørre om hjelp. Se på dette her. Vi trenger i hvert fall noe. Tror kanskje han der trenger en skikkelig juling, sånn at han forstår hvem som er sjefen her på gården. Og med det så takker vi for oss, og håper at vi også får lov til å leve neste måned. Erling! Og Midnight! Out! Yes. Siden jeg begynte å lage denne videoen, så har jeg fått litt gode nyheter. Det kan se ut som jeg allikevel får støtte fra NAV nå mens jeg er syk. Fingrene krysset. Tingen er at jeg vet ikke hvor tid for penger, jeg vet ikke hvor mye jeg får. Nå er det 4 måneder siden jeg søkte. Grisene trenger mat neste måned, så jeg bare fortsetter planen med å spørre hjelp. Og så, ja, kult vekk støtte. Jeg skal prøve å lage litt mer videoer som dette her med grisene, og ja, får inn penger så kan jeg kjøpe litt ekstra god mat til de, og kan dere komme og besøke, og ha det fint, folkens, og god påske.